det i dødsøyeblikket, at hjernen på sitt mest aktive. Det forestillingen bærer jo litt preg av det. Men jeg liksom inne i det der tonale universet vårt hele tiden, så man blir ganske som sånn hypnotisert inn i en slags toneverden. Det er jo en slags dødsreise. Vi møter en person i det han dør, og så følger vi en baklengs helt gjennom hele livet da. Når det går rutin i ting, så dør kunsten. Det er jo rom for improvisasjon innenfor visse rammer. Spenner vi litt av en ben for skuespillerne som kanskje er vant til at det spilles på en viss måte, og så spiller vi litt annerledes, og så kjennes det litt annerledes ut også. Sånn massivt bombardement av sansene. Vi håper vi har forvirret dere alle.